La oss nå se på funksjonene som tilgjengelige for deg under en samtale. Den første funksjonen lydløs. Trykk denne en gang, og personen i andre enden av linjen vil ikke kunne høre deg, men du vil fremdeles kunne høre den andre. Når du ønsker å bli hørt igjen, trykker du på lydløs-knappen en gang til. En annen nyttefunksjon som har å gjøre med lydløs-modus på vent-funksjonen. Du aktiverer denne ved å holde nede lydløs-knappen inntil den sier på vent. Når samtalen satt på vent, vil hverken du eller personen du snakker med være i stand til å høre hverandre. For å avslutte ventefunksjonen og gå tilbake til samtalen, trykk på vent igjen hvis du har iPhone 4, eller dobbelttrykk den hvis du bruker iPhone 4S eller nyere modeller. Den neste funksjonen vi skal se på taster. Hvis du ringer et firmas kundeservice, vil du antageligvis høre noe slik som «Velg 1 for teknisk støtte», «Velg 2 for salg», osv. Alt du trenger å gjøre i dette tilfellet å hente fram tastaturet og trykke på ønsket nummer. Dette vil overføre tonesignalet. Du har også muligheten til å avslutte samtalen herfra hvis du ferdig med å snakke, så du trenger ikke å skjule tastaturet før du legger på. Men hvis du fremdeles i en samtale, trykker du på skjult tastatur for å komme tilbake til skjermen for samtalevalg. Den neste funksjonen høyttaler. Denne bruker du for å slå på høyttaleren under en samtale. Trykk på høyttaler igjen for å gå tilbake til telefons øretelefon, eller hvis du bruker iPhone sine øretelefoner, slår du av høyttaleren, får du lyden tilbake i disse. Det en ting til du bør vite om høyttalerknappen, og det at den vil endre seg hvis du bruker et Bluetooth-headset. I det tilfellet vil knappen kalles lyd i stedet for høyttaler, og du kan trykke på denne hvis du ønsker å veksle mellom å snakke via Bluetooth eller din høyttaler. Den neste funksjonen i skjermen for samtaler kontakter. Ved å trykke på denne åpnes din adressebok slik at du kan finne fram telefonnumre og e-postadresser. Noe som kan være nyttig hvis du trenger å gi denne informasjonen til personen du snakker med. Du kan også ringe opp en samtale til herfra hvis du har behov for å snakke med noen andre under din telefonsamtale, eller hvis du trenger å sette opp en telefonkonferanse. Vi skal se på telefonkonferanser i en senere video. For å returnere tilbake til skjermen med samtalefunksjoner etter at du har åpnet kontakter, det bare å trykke på den grønne linjen på toppen av skjermen. Nå du ikke begrenset til å bruke disse 6 funksjonene alene. Du kan trykke på hjem-knappen og gå til hjemmeskjermen og åpne enhver applikasjon. For eksempel planlegger du kanskje en reise sammen med personen du snakker med, og du ønsker å sjekke været for en spesifikk dato. Legg merke til den grønne «Trykk for å gå til samtalelinjen», som blir værende på toppen av skjermen. Så under en samtale kan du sjekke været, referere til din kalender eller gjøre mange andre ting. Det kan forekomme at noen applikasjoner ikke vil fungere mens du i en samtale, men majoriteten av de vil. Og siden multitasking fungerer under en samtale, kan du dobbeltklikke på hjemmeknappen for å få opp linjen for multitasking, og herfra kan du også bytte mellom applikasjoner du allerede har oppe. Og du kan når som helst trykke på den grønne linjen øverst for å returnere til skjermbildet for samtalevalg. Andre knapper du kan trykke på under en samtale inkluderer volumknappene som justerer lydnivået på din samtale. Og en knapp du må være forsiktig med av på-knappen, for trykker du på denne vil du avslutte samtalen. Så med mindre du trenger å legge på, ikke trykk på denne. Lysstyrken på skjermen din vil også dempe seg av seg selv, og til slutt slå seg av hvis du ikke trykker på noe annet under en samtale. Når det skjer, trykker du bare på skjermen en gang, og den slår seg på igjen. Foruten dette det ingen annen måte å manuelt stille inn skjermen til dvalemodus under en samtale. Så dette mulighetene som tilgjengelige for deg mens du i en samtale, med unntak av telefonkonferanser og FaceTime, men vi vil se på disse funksjonene i egne videoer.